Her er det en fin åpningen på Weltschmerz 9 da, det siste. Weltschmerz er litt mer sånn kunstnerisk eksperimenterende greie. Men da hadde jeg en veldig bra åpning. Fitte, det store rasshølet i himmelen og kuken min da, det var de tre første seriene liksom. Da får du liksom satt en litt anslag der da. Hmm. Ja. Her er det bare gått rubb i rak, som har vært innfallsvinkelen, da. Få opp alt, liksom. Har du gjort deg noen nye tanker etter at du har samlet alt sammen i din utstilling her? Ja, jeg har gjort meg den ene tanken at jeg klarte å fylle opp, i hvert fall. For det var jeg ikke helt sikker på hva jeg gjorde, men det klarte jeg. Lisann, jeg skal bare takke for en utrolig fin idé. Åja. Därför att jag inte hinner lösa den där kuben annat än att jag har juxat. Och i löpet av den tid jag har kvar att leva så hinner jag inte läsa ut massor. Nej, det är så. Så där, tack ska du ha. Ja, jag tar den med mig. Gör det, gör det. Når dere ser det her, så føler jeg at det veldig mye tegninger, mye materiale. Men når Kristoffer kom hit, så var det den billigste transporten vi noen gang har hatt på en utstilling. Han på en måte ville at 151-bussen var transport, så det kom poser og sekker med tegneserier som han hadde oppe på atelieret. Og det dere ser her er bare en tidel eller noe sånt av det materialet. Så det finnes tusenvis på tusenvis av sider. Og det vi har gjort, sånn kort på disse seksjonene her, er at her kommer du inn i universet, altså karakteruniverset i Kristoffer. Du har narverne, du har to trøtte typer, som tidligere var narvere. Så har du... Den historien jeg så på kornet, det du beskriver, at jeg føler jeg kjenner de der folkene. Ja, men det er nok godt mulig at du kjenner dem, for det er jo masse folk som... Det er Sort Kanal, Jan Arne Handorf, Erik, Sigurd. Ja. Men det er også musikere, altså denne historien med et band som gir ut en kassett i 1984 av Ville Legenda. Det er ganske mange av dem. Ja, det er det historien handler om, at de framfører sin eneste kassettutgivelse i sin helhet. Det er jo sånn trenden nå da, for bandene skal spille platene sine i sin helhet live. Ja. De lurer alltid på, var det eksperimentelt da? Jeg hadde jo den serien i Nye takter, og det var jo, jeg var veldig fornøyd med det da, for den slutta alltid med den samme sluttreplikken. Men de vil ha litt mer i variasjon, sa de. Det skjønte jeg ikke. Hvite mann skal selv bli slave. Black power blir dårlig slave. Diese beiden Einrichtungen gemeinsam den deutschen Menschen erziehen und festigen und auf ihren Schultern tragen. In Deutschland, das Deutschland. Med sånne ting så blir jo fort dårlig stemning her i Midtfornøyelsesparken, men det er jo da det vi vil. Fortell litt om det, hvordan du startet prosjektet. Nei, det var en kar jeg måtte dessverre gå på bølebad, fordi tøyenbadet var stengt på grunn av oppvisning, som jeg var veldig misfornøyd med. Fordi bølebad er som lunket vann og veldig kort. Pluss at det var en fyr her som alltid var der, i badstua, og han klagde hele tiden, konstant, da det var liksom... Veldig slitsomt å høre på. Så toppet han seg da med en sånn tilfelle hvor han gikk helt i fistel, fordi det var en som ikke ville ta seg badebuksa. Og sitte naken. Jeg la det en lang tirade da om hvor fælt det var. Og så kom en annen kar, og så vi fortsatte med den tiraden, til i slutt da avsluttet med «Dette landet er ferdig med å gå til helvete». Som jo er litt kraftig konklusjon, så sier jeg. Jeg bin av schnitzeln i der lage werden, und geschaukert! Beide flüten, sagt der Flüten!
Ein Komödie wie ein Straff, ein Gebieten sich der Knut, ein Diffleiner Straff mit der Acht. Ja, den der ble jeg snyttet av meg selv, men det greit.